Yes, Kristin og Marit, nå er det fantastiske skiforhold. Bedre vinter har vi ikke opplevd på lenge. Og hvorfor skal folk da melde seg på skikurs? Jeg tenker uansett hvilket nivå du er på, så tror jeg det er smart å lære seg noen teknikktips som gjør at du får enda mer skiglede. Ja, og i tillegg så er det jo noen andre perspektiver på det for alle bedrifter som ønsker å melde seg på skikurs. Det handler jo litt om det sosiale også, Kristin. Ja, så absolutt. Det er jo en skikkelig fin måte å bygge team innad i bedriften, og det å komme seg ut i frisk luft og gjøre litt andre ting enn kanskje bare ha middager og sånn, det tror jeg er veldig, veldig bra for det sosiale i bedriften. Og hallo, det blir jo ikke mye bedre enn sånn som det er i dag. Så velkommen til deg som ønsker å være med på skikurs med oss i Bull Aktiv. Thank you.